Selv sånn til den du vil skal daske deg med bjørkerusen. I Amazon Videos siste datingkonsept får fire heldige deltakere i oppgave å prøve å finne kjærligheten i det de møtes for aller første gang i en dampende badstue. Kinky med det, det er spørsmålet. Ja, det må bli noe mer så lurt. Og dampende dere, det blir det. For hvem vil ikke likt litt god gammeldags pisking ved aller første møte? Det er bare sånn at du gjør det ordentlig. Så tåler du opp blodsirkulasjonen din, og så er det litt sånn light eksplodering. Litt sånn pisket? Ja, litt. Ja, men det er ikke akkurat en pisk da, men det kan vi, det kan vi ta på til et date. Ok, men da prøver jeg bare til en sånn kamera da. Ja. Å bli dasket av bjørkeris var første gangen for meg. Det var interessant. Det var litt moro da. Det var jo mange som lo, og det var god stemning. Oi, litt søking. Er du utforskende i senga? Ja. Dominant eller ikke? Det er siste seks spørsmål. Foretrekker dominant. Det faller mer naturlig, men jeg liker å bytte litt om på det og sånt. Det er gøy det. Det er bra å variere.